ved frelserens bryst. Og så er det en her i sangen som har en stor glede, at han får bringe dette bud til sin bror, at det enda er et rom inn ved frelserens bryst. Og vi er i fastetider, og det er tekstene som er satt opp, så får vi møte, eller vi får være med i flere møter mellom Jesus og mennesker som var i nød på ulikt vis. Mennesker som fikk bli ført inn til denne plass inn ved frelserens bryst. Og i dag også så er det et sånt møte vi får være med på. Og vi har allerede fått ant noe av det i de tekstene som vi fikk lest. Vi hørte teksten fra Markus. Vi skal lese nå fra Lukas, kapittel 4. Jesus i møte med en besatt. En som var besatt av en uren og ond ånd. Vi skal lese fra Lukas 4. Og vers 31, men vi skal fortsette å be sammen før vi leser. Ja, gode far, vi takker deg for at du har sendt din sønn, Jesus Kristus, til vår frelse. Og vi takker deg, Jesus, for at du ble vår bror. Du steg ned til oss. Og så møter du den som er i nød. Og så har du en plass inn ved ditt bryst til hver og en. Og så er det ikke den nød som ikke du kan hjelpe i. Vi takker og priser deg for det. Vi takker deg for syndenes forlatelse i ditt blod, Jesus. Og så ber vi om en nådestund ved ditt ord nå. At du kunne lære oss deg å kjenne. I Jesu navn. Amen. Vi leser i Lukas 4, vers 31. Han dro ned til Kapernaum, en by i Galilea, og lærte dem der på sabbaten. De var slått av undring over hans lære, for hans tale var med myndighet. I synagogen var det en mann som var besatt av en uren ånd, og han ropte med høy røst, «Å, hva har vi med deg å gjøre, Jesus fra Nazaret? Du har kommet for å ødelegge oss. Jeg vet hvem du er, du Guds hellige.» Men Jesus truet den og sa, «Ti stille og far ut av ham.» Den onde ånden kastet mannen ned midt iblant dem, og for så ut av ham uten å skade ham. Da kom det forferdelse over dem alle. De samtalte med hverandre og sa, «Hva er dette for et ord? Med myndighet og kraft befaler han de urene ånder, og de farer ut.» Og ryktet om ham kom ut til hvert sted i omegnen. Besatt av en urein og ond ånd. I Efeserbrevet kapittel 2 så leser vi om den ånd som er virksom i vantroens barn. Efeserbrevet kapittel 2 og vers 2 og 3 så leser vi sånn. Ja, vi tar med vers 1 også. «Også dere har han gjort levende, dere som var døde ved deres overtredelser og synder. I disse vandret dere før», altså de vandret i sine overtredelser og synder, «i disse vandret dere før på denne verdens vis, etter høvdingen over luftens makter, den ånd som nå er virksom i vantroens barn. Også vi vandret alle blant dem i vårt kjøds lyster, og vi gjorde kjødets og tankenes vilje.
Vi var av naturen vredens barn, like som de andre. Her er det tale om en vandring som er etter sine overtredelser og synder. En vandring hvor en er under innflytelse av luftens makter, eller høvdingen over luftens makter. Og denne ånd, denne sataniske ånd, den er virksom i vantroens barn. Og alle vantroens barn vandrer under innflytelse av den. Og vi leser om Satan at han kalles for denne verdens fyrste. Han har makt over menneskene, innflytelse over menneskene. Og vi tar med et par vers fra Johannes 8. Vers 44. Johannes 8, 44, så sier Jesus: «Dere har djevelen til far, og dere vil gjøre etter deres fars lyster. Han var en drapsmann fra begynnelsen og står ikke i sannheten, for det er ikke sannhet i ham. Når han taler løgn, taler han av sitt eget, for han er en løgner og løgnens far.» Nå taler han til de som regnte seg for å være, høre Gud til, å være Guds folk. Men nå var de begynt å tenke at de ville ta livet av Jesus. Og så farte de fram med løgn og hadde tanker om drap. De var under innflytelse av sin far, sier Jesus, som ikke var Gud, men som var djevelen. Dere har djevelen til far, og dere vil gjøre etter deres fars lyster. Ja, som vi leste i Efeserne 2, de vandrer og vandrer i sine overtredelser og synder. Og i 1. Johannes brev så leser vi at den som gjør synd er av djevelen. Og sånn er alle vantro under Satans innflytelse. Det er denne syndens og vantroens ånd som er virksom i vantroens barn. Ta med et vers fra Salme 115. Der er det tale om avgudene. Ifra vers 4 så tales det om avgudene. Og så står det i vers 8. Som de selv er, slik blir også de som lager dem. Vær den som setter sin lit til dem. Altså de som satte sin lit til avgudene, ja, de ville komme til å ligne på avgudene. Og hva var det sto om avgudene her opp forbi? Ja, det var først og fremst dette at de har munn, men taler ikke. De har øyne, men ser ikke. De har ører, men hører ikke. De har nese, men lukter ikke. Følelsesløse. Avgudene var følelsesløse. Og det leser vi også om i Efeserbrevet. Ja, ble det mye å slå opp her, men da får dere holdt dere i aktivitet. Efeserne 4, vers 17. Efeserbrevet kapittel 4, vers 17. Dette sier jeg da og vitner i Herren. Vandre ikke lenger slik som hedningene vandrer, som følger sitt tomme sinn.
Deres forstand er formørket. De er fremmede for livet i Gud ved den uvitenhet som er i dem, fordi de har forherdet sine hjerter. Følelsesløse har de gitt seg over til tøylesløshet, så de lever i all slags urenhet og griskhet. Altså dette å være på denne vandring, hvor en drives av den ånd som er av denne verden, Satans ånd, under hans innflytelse. Ja, en vil begynne å ligne han, ligne han. Og så står det noe om at en blir følelsesløs. Akkurat som en mister begreper til å se, til å høre, til å forstå, til å føle hva en holder på med og begir seg ut på. Og her i Efeserne 4, da, så ser vi hva følgen av dette blir. Jo, de har gitt seg over til tøylesløshet. Altså, det er noe grenseløst. Noe overskridende. Og i dette grenseløse så lever de i all slags urenhet og griskhet. Altså, en gir seg over til dette sataniske. Akkurat som disse som sto Jesus etter livet. Ja, de ga seg over til dette og forfølge han og stå han etter livet og ønske han dø. De ble blinde. Døve for at vi er ute etter drap. Vi farer frem med løgn. Jeg er følelsesløse for dette. Og så overgav de seg til dette sataniske, til synden. Vi leser om Gud, at han oppdrar sine barn med tukt og trengsel. Hvorfor gjør han det? Jo, fordi han elsker sine barn, står det. Derfor tukter han dem. Sånn at han ikke skal bli følelsesløs, men han skal bli vakt og forstå at dette er galt. Gud oppdrar med tukt og trengsel, fordi han elsker sine barn. Satan har en annen oppdragelse. Han oppdrar med tøylesløshet. Grenseløshet. Du kan få gjøre som du vil. Du kan få utfolde deg. Du kan få gå et skritt lenger. Du kan få fortsette. Hvorfor gjør han det? Jo, for han hater sine. Han hater sine. Og han vil ingen noe godt. Derfor oppdrar han med tøylesløshet. For han vil se at det mislykkes, og det går under, og tar evig fortapelse og død. At ikke du, som et menneskebarn, skulle få en bedre del i evigheten enn han. Han hater. Og sånn er Satan virksom, som denne verdens første, i alle denne verdens barn, vantroens barn. Og det er synden som legger menneskene under han, og det er synden som gir han makt over menneskene, synden som gjør at han kan styre og føre og herje. Og så møter vi noen enkeltpersoner hvor vi ser at det, som Satan har fått komme enda et skritt lenger, hvor det taler om besettelse, hvor sataniske ånder har fått befeste dette mennesket på en særlig måte og forstyrre det så det er helt uten kontroll på seg selv, fullstendig overgitt til dette, denne makt og dette mørket. De besatte, onde ånder, sataniske demoner som tar bolig i enkeltmennesker. Og vi møtte det her i Lukas 4. Leste i vers 33 at i synagogen var det en mann som var besatt
av en uren ånd, og som sett i et skrik når Jesus kommer. Vi skjønner han har styring over mannen. Det er ikke mannen som på en måte reagerer og roper, men det er denne onde ånd som er i han, som vet hvem Jesus er, og så reagerer i møte med Jesus og skriker ut. I Lukas 8, i begynnelsen der, vers 2, så leser vi om noen kvinner som var blitt helbredet for onde ånder og sykdommer. Og så nevnes da særlig ei Maria med tilnavnet Magdalena, som 7 onde ånder var fart ut av. Ja, Maria Magdalena, hun hadde vært besatt av 7 onde ånder. Og lenger ute der i kapittel 8, i Lukas 8, så fra vers 27 og utover, så møter vi jo denne mannen som var helt ødelagt, og i det menneskelige liv, av en legion med onde ånder. Altså, det står om han at de hadde jo prøvd å legge han i lenker for å holde han fast. Men vi skjønner at det er noe annet enn menneskelig kraft som er i virksomhet. Det er de onde ånders makt, og de hadde brutt disse lenkene. Sendt han ut i ørkenen, sto det. Og han levde i gravene, naken. Folk fryktet han, sant? Fullstendig ødelagt liv, besatt av en legion onde ånder. Og her møtes Jesus med et skrik fra disse ånder som vet hvem han er. Ja, hva hadde ført disse enkeltmenneskene i denne situasjonen? Hvorfor var akkurat de blitt besatt av onde ånder? Ja, det kan vi ikke sette på noen regel og finne ut av og forstå også. Hvis en bare passer seg sånn og sånn, så skal jeg nok gå fri. Nei, det er ikke så lett å sette det på noen regler og forstå hvorfor den ene ikke er besatt og den andre er besatt. Men det vi kan si, det er at det er en stor, stor fare for et menneske å overgi seg til synden, overgi seg til mørket, og åpne opp for det sataniske og gi disse onde åndsmakter rom i sitt liv. Og vi leser også, kan slå opp der i Lukas 11. Vers 24. Når den urene ånd er fart ut av et menneske, går den gjennom tørre trakter og søker hvile. Når den ikke finner det, sier den, jeg vil vende tilbake til mitt hus som jeg for ut av. Og når den kommer dit, finner den det feid og pyntet. Da går den bort og tar med seg 7 andre ånder verre enn den selv. De går inn og bor der. Og for det mennesket blir det siste verre enn det første. Hans-Erik Nissen har jo skrevet en bok besatt av demoner, hvor han skildrer litt av de erfaringene som ble gjort i Afrika. Og vi har skildringer fra misjonen i Kina også. Men Hans-Erik Nissen skriver jo om en, helt til å begynne med i boka, som var blitt satt fri fra en ond ånd. Og så kom han tilbake til landsbyen, og så var det vanskelig å på en måte ikke ta del i det landsbyen gjorde, og så blir han rett med å offre til Satan. Og så ble han besatt igjen, verre enn første gang. Og der leser en skildringer hvordan de søker Satan. De roper på han, ønsker hans kraft inn i sine liv. En helt åpen
på en måte vei til Satan, et rop om at han må komme og innta dem. Sånn kan det gå for seg. Men det kan også gå for seg ikke like åpenlyst. Vi kjenner Mikkel Vigilius, han skrev et hefte for noen år tilbake om de vitnesbyrd som kommer gjennom populærmusikken, om hvordan mennesker har overgitt seg til det onde for å mulig få suksess på denne veien, om det skulle komme de til hjelp, at Satan kunne bli en makt inn i deres liv som kunne gi dem suksess. Vi lever selv i et samfunn og i en samtid som har en stor kristen arv, og som har vært rikt velsignet av Herren, og så ødsles nå arven bort. En vil ikke ha denne arv. Huset tømmes, og så har det blitt stående tomt, og nå fylles det igjen av hedenskapet. Og så leste vi i Efeserne 4, og vers 19, om denne tøylesløsheten, hvor en fyller med all slags urenhet og griskhet. Og vi ser vi fyller vårt samfunn, fyller vårt folk med det tøylesløse. Det er ikke grenser lenger. Det er grenseløst. En vandrer, løper i sine synder og i sine overtredelser og jager stadig videre. Det er noe følelsesløst, noe tøylesløst, grenseløst over det. Og med dette så åpner vi på vidt gap for onde åndsmakter, å få komme inn og få makt og besette enkeltmennesker. Og jeg tror det skjer i vårt samfunn i et mye større omfang enn kan vi kanskje tenke. Og hva kan vi ikke fylle oss med? Hvis du går på mobilen eller PC-en, så kan du med få tastetrykk, så kan du fylle deg med det fullstendig grenseløse i vold og drap, i perversiteter, i det seksuelle, i materielle utkjeielser. Ja, det er ikke grenser i noen retning for hva du kan fylle deg med. Og vi ser menneskene, de en må liksom stadig videre. Og jeg leste en sak nå for en ukes tid siden, hvor de hadde spurt om det var 10. klassinger, i forhold til at de hadde sett drap på mobilen. Det var ganske mange som hadde fått Insta-videoer med drap. Det kommer på en. Det er noe tøylesløst, noe følelsesløst. Vi har alle muligheter til å følge oss med mørket. Og så skal vi merke oss hvor det var Jesus møtte denne besatte i Kapernaum. Han møtte han i synagogen. Han møtte han i det hus hvor han var kommet sammen for å høre Guds ord. Der Guds folk søkte sammen. Der møtte han en mann som ikke er fulgt av Guds ånd, men som er besatt av en ond ånd. Og hvordan er det med oss som er samlet som Guds folk her i dag? Hva følger vi oss med? Vil det overraske meg om det ikke er ganske mange som har gjort sine erfaringer å være grensoverskridende i hva en er villig å fylle seg med.
Vi hadde syndsbekjennelsen i dag. Si nåde til meg, arme syndige menneske, som har krenket deg med tanker, ord og gjerninger, og kjenner lysten til det onde i mitt hjerte. Ikke grenser for hva et fallent menneske kan kjenne lysten til i sitt hjerte. Du kommer aldri sånn at nå har jeg trådt over ei grense, og neste grense, den er nok så mørk og så fæl at den vil jeg ikke våge å trå over. Nei, det er ingen grenser. Når en begir seg på den veien, så er det grenseløst. Og så har en nok gjort seg sine erfaringer, noen og enhver, om hvor mørkt det kan være, det som hjertet kan attrå og ha sin lyst i. Og så har en fylt seg og fyller seg med perversiteter på ene og andre og tredje retningen. Det kan nok være forskjellig, men en har nok gjort seg sine erfaringer, noen og enhver. Og måtte du i minste være ærlig om det. Måtte du ikke lyge for deg selv om hvordan det er med deg. Vi så på fariseerne og de skriftlærde, de hadde overgitt seg til drap og løgn. Men de var ikke ærlige med seg selv om det. De var blinde for det, så og forsto ikke. Og sånn kan vi gjøre oss blinde, altså, stå Gud imot. Ikke ville se, ikke ville høre. Unnskylde det mørke vi er på vei inn i og befinner oss i. Bortforklare, unnskylde, rettferdiggjør. Sånn at vi skal slippe å ta et skikkelig oppgjør med det. Teksten i dag, den forteller oss at Jesus, han er sterkere enn dette mørket. Jesus er sterkere enn Satan. Og den som Satan har fått binde, ja, om han enn Satan har fått besette mennesket og fullstendig ta kontroll over det, Jesus er fortsatt sterkere. Og da finnes ikke det mørke, og det finnes ikke den synd som ikke Jesus har steget ned i. Jesus har vært der. Om du synes det mørke du har sluppet inn i ditt hjerte er så mørkt at du kanskje slipper noen andre inn der. Ingen kan få se og få vite hvor du har vært. Ja, du skal vite Jesus. Han har vært der. Jesus har steget ned, har steget inn i vårt mørke, i det aller, aller mørkeste, ja, dypere ned enn hva vi kan begripe og forstå. Han kom og ble vår bror. Jeg skal lese fra Salme 113. Vi leser hele salmen, salme 113, og fra vers 1 da. Halleluja! Lovsyng dere Herrens tjenere! Pris Herrens navn! Herrens navn være lovet fra nå og til evig tid. Fra solens oppgang til dens nedgang skal Herrens navn være lovet. Herren er opphøyet over alle folk, og vår himmelen er hans herlighet. Hvem er som Herren vår Gud, han som troner så høyt? Han som ser så dypt ned,
i himmelen og på jorden. Han som reiser den ringe av støvet og løfter den fattige fra søppelhaugen, for å sette ham hos fyrster, hos sitt folks fyrster. Han som lar den ufruktbare hustru bo i huset som lykkelig mor med sine barn. Halleluja. Det venter en lovsang på deg. Du som har ditt liv på søppelhaugen. For deg har Herren en lovsang. Han har en lovsang. En pris, lovprisning av Herrens navn å gi til deg. Og hva er dette Herrens navn? Jo, det er Jesus. Herren er frelse. Han måtte få navnet Jesus, for han skulle frelse sitt folk fra deres synder. Og den som har vært aldri så dypt, den som har hatt sitt liv på søppelhaugen, som har fulgt seg med det som bare er skrot og søppel, ja, den ville han så gjerne få løfte opp. Han har steget dit ned. Måtte du slippe han inn i dette ditt mørke? For der ned har han steget. Han møter deg akkurat der hvor du er. Du skal slippe å flytte deg derifra for å slippe Jesus inn. Men du skal få møte han akkurat der du er. Og så ville han løfte deg opp derifra og sette deg med fyrster. Han ville løfte deg høyt opp. Og så ville han legge en lovprisning i din munn. En lovprisning av Jesu navn. Han som er frelser. Han som reiser den ringe av støvet og løfter den fattige fra søppelhaugen. Hvem er som Herren vår Gud, han som troner så høyt? Han troner høyt. Han er hellig. Han er ren. Han er rettferdig. Han er over alle ting. Ja, han er så uendelig høyt over dette dype og skitne som vi synker ned i. Og så er det dette store frelsens under. At han som er høyt opphøyet over alt det skapte, han som troner så høyt, han har steget ned i det dype, helt ned på søppelhaugen, for å løfte opp den ringe av støvet og sette han med fyrster. Ja, han som lar den ufruktbare hustru, ja, hva ligger i det? Jo, hun hadde ikke liv i seg, sant? Kunne ikke bære fram liv. Den ufruktbare, ja, den ufruktbare, den som ikke hadde liv i seg, men bare død. Ja, den får nå bo i huset som lykkelig mor med sine barn. Den har fått liv. Jesus er ditt liv. Jesus har steget ned til deg i ditt mørke for å løfte deg opp, sette deg med fyrster. Tenk å få være Guds barn. Barn av den høye, den hellige reine. Arve sammen med Jesus. Eneste han vil, det at du lar han stige inn, så han kunne få rense. Ikke den urenhet som ikke han renser ifra. Ikke den synd som ikke han tilgir. Nei, kom, og la oss gå i rette med hverandre, sier Herren. Om dine synder er som purpur, skal de bli som den hvite snø. Han renser, han gjør rein, han opphøyer den som har sitt liv på søppelhaugen. Måtte du få takke han for hans frelsernavn. Han kom ned for å frelse nettopp deg. Skal vi be. Ja, gode Jesus, vi takker deg for at du er sterkere enn Satan. Takker deg for at du seier over ham på korset. Vi takker deg for at det ikke er den synd og det mørke hvor ikke du har steget ned. Alt tok du på deg, Jesus, og du gjorde opp for deg alt. Vi takker for at det der er renselse, det er frelse, uansett hvor dypt vi har sunket. Og vi ber om at du ikke måtte
stanse og kalle og banke på våre hjertedører og søke oss der vi er, så du kunne få komme inn og rense og løfte opp og sette oss med fyrster. Måtte du legge en lovsang i vår munn, en takk til deg, Jesus, for at du kom til vår frelse. I Jesu navn. Amen.